Dette er innføringen til nettsted sitat, eller lær deg korrekt bruk av sitat og kildehenvisninger. Nettstedets mål er å gjøre studentene til bedre oppgaveskrivere, det vil si at studentene på et tidlig stadium får kompetanse i sitat og kildebruk, medfører bedret skriveteknikk, og så videre. Stedet er delt i forskjellige deler. Den første heter «Hvordan bruke systemet», og det er en beskrivelse av det som studenten kan finne i denne nettsted. Sammen med den informasjon om prosjektet, om nettstedet, er også en liten bibliotek med forskjellige digitale ressurser som har noe å gjøre i forbindelse med oppgaveskriving. For eksempel å forstå pensumlister og andre bibliografier som studentbibliotek Sofusbygget har laget. Det er også lenker til bibliografiske kort fra BIPSIS ASK, det vil si det digitalske katalogen til biblioteket, hvor studenten kan få også litteratur som handler om de forskjellige stiler. En annen delen er stiler og interaktive øvelser. På denne delen av nettstedet finnes for det første en kompendium i PDF-format med viktig informasjon om de forskjellige stiler eller standard for å sitere og for å lage bibliografier. Det finnes tre beskrivelse av de tre stiler vi har valgt, det vil si Chicago, Harvard og Emilia, og en PDF-dokument hvor de tre stiler blir sammenlignet. Det finnes også en kort beskrivelse av på hvilken måte man skal bruke de forskjellige stiler. Tre PowerPoint med de tre viktigste stilene for humaniora, som er for eksempel Chicago, hvor man får generell innføring i Chicago-stil, og eksempler. En bok, en forfatter, blir referert etter Chicago-stil på denne måten, og her kan studenten se en praktisk eksempel. Det samme finnes med en bok og flere forfattere, en kapittel i en bok, doktoravhandling eller masteroppgave, tidsskrift, elektronisk tidsskrift eller elektronisk dokument. Alltid en beskrivelse etterpå et praktisk eksempel. Samtidig finnes interaktive øvelser i litteraturlisten på hvilken måte man bruker eller lager litteraturlisten etter denne stilen. For eksempel denne boka. Vi må begynne å flytte de forskjellige ord for å tegne for å skrive den riktige referanse. Og så videre. Man kan kontrollere svar. Og det finnes også interaktive øvelser
for å praktisere og trene i kildehenvisninger og litteraturlister. Det er ganske morsomt og praktisk. Og denne logikken er akkurat det samme når det gjelder Chicago, Harvard og Melia. PowerPoint med interaktive øvelser. En andel av den nettsted handler om skriveteknikk. Her er noen gode råd om skriveteknikk. Og det er delt i form og innhold. Bruke språk, fagspråk, rettskriving og formalia, det vil si det grafiske utseendet. Til slutt, det finnes informasjon om hva anses som plagiering og fusk, og hvilke konsekvenser får dette. Og der er det ikke bare beskrivelse, men også studenten kan få eksempler, praktisk eksempler for å lære det. Det var det. Dette var den innføring i sitat. Lykke til!